Hallo alle sammen, jeg heter Luigi Buddha, hjertelig velkommen tilbake, og i dag så skal vi skal faktisk gjøre noe her, vi skal ikke gå rundt og boble, nå skal vi ta den edderkoppen. Så, det vi skal gjøre nå er at jeg er nødt til å gjøre dette her, vi er nødt til å gå i game mode. Nei! Vent litt, da må jeg prøve igjen. Vent litt. Jeg blir forvirret av disse herre tingene. Vent litt, ok. Nei, hvorfor går ikke dette her da? Vi har absolutt ingen sjanse hvis vi skal gjøre sånn, bare sånn. Ok, Let's risk it for the biscuit. Det er fordi det er monster vi ikke kan sove, ja. Ok. Vel, vi får bare gå ut. Hvor er kontrollene? Ja. Så vi er tilbake her. Som vi kan se. Mansionen som skal bli våres. En dag. Skal de si, og så skal de si. Åja, husker dere? Han fyren. Han kule fyren som heter Buddha Norwegian er true. Ok, så. Nei. Nei. Og vi spåner her. Fingrene funker ikke helt bra. Jeg glemte det. Vi tok jo Benetha. Benetha! Help me, Benetha! Jeg tror hun vi egentlig skulle tatt henne sist. Vel. Hvem? B-R-Y-R-S-E-E-G. Jeg er forferdelig. Nei! Ok. Og vi kan ikke gå i game mode heller. Sykt dårlig. Vi er nødt til å finne ut dette her. Vi er nødt til å... Jeg aner virkelig egentlig ikke hvordan vi skal gjøre dette her. Hallo? Så vi må det er nyske Little King. Jeg tror ikke vi kan gjøre dette her lenger. Jeg klarer ikke. Nei. Dette går ikke. Dette kan jeg ikke fortsette lenger. Det er der oppe. Men du trenger å kalle. Komme opp der! Uten å bli drept av zombier. Ok, så vi er bare nødt til å gå opp hit. Ja, ok. Bare la meg komme opp hit! Ok. Ja, der står de, ja. Ja, ok. Ok, så... Jeg har på følelsen at det er noe her oppe. Og det skal jeg finne ut. Ok, så hvis jeg skal bare ta den her. Ja, fint. Han ga oss rett og slett. Nei, det fikk vi av. Han er på en måte kongen, ja. Ja, den er bedre enn den gamle, da. Skal vi se. Nei, jeg vet.
Jeg bare lot være å kjempe mot han, ja. Ok, vi fortsetter, ok? Ok? Hører du meg? Jeg sitter her og spiller et videospill! Jeg tror ikke han hører meg, ja. Ja, men... Ok. Denne gangen må vi klare det. Åh! Wow. Jeg har følelsen at den der pilen er nå, sitter nok sikkert i den der skinnrumpa mi nå. Kom igjen! Nei! Respawn! Ok. Fint. Ok, om jeg bare klarer å komme gjennom denne døren, fint. Så går vi her. Åh, hvorfor klarer vi det ikke? Det er urettferdig! Det er urettferdig! Ok, så vi må bare ta den her. Unnskyld meg. Tror du jeg bare kan få ta deg? Ja, tusen takk. Du er kjøtt. Ok, denne gangen må vi klare det, Edderkoppgris! Gris, edderkopp, edderkoppgris! Hei! Vi overlever! Vel, dette er nytt! Ok, vi lever her, ja. La oss se. Dan? Da kommer vi tilbake til å dø. Vi overlevde fortsatt. Denne boken, den overlever. Vi døde igjen. Jeg er gær. Ok. Så det ser sånn ut da. Ja. Så vi er nødt til å finne en sånn der rødt ull med en prikk på. Og stor skilt ved siden av. Se! Diamond helmet! Ja! Den er ganske bra, hvis det er veldig stilig ut. Eller... Ja, vi kan ta det av. Vi kan bruke det som er ødelagt først. Så da trenger vi ikke de støvlene. Vi har enderpearl. Og så... Bors, Rylance, Dalians, Hope. Jeg klarer ikke å snakke i dag. Vi kan ta den ned her. Ja, kanskje vi kan... Eller, nei. Nei, jeg tror vi sparer den i tilfelle diamantsverdet vårt blir ødelagt. Den er 8-12 damage, men 8... Oi! Au! Jeg liker ikke disse zombiene. De er absolutt overalt. Og det verste er skjelettene. De er sånne totalt knockback. Knockback. Skyter jo på en måte 5 blokker tilbake. Bare tull! Ok. Du kan klare dette, Marius. Hvis ikke, så vet alle at du er en noob. Ok. Ja, jeg føler på meg at vi kan klare det nå. Vi skal ta dem! Og vi skal bli de beste! Når vi bestemmer oss for noe, eller når jeg bestemmer meg for noe, fint, level 19, så, da mener jeg, da kommer vi til å gjøre det, helt til jeg føler at jeg bare må gi opp. Ja, det er en god deal, ja. Ok, vi får stikke. Nei! Hjelp! Jeg klarer ikke å se noen ting! Respawn. Nå. Hvis jeg dør nå, så kommer jeg til å kaste denne datamaskinen rett i veggen. Neida. Men... se! De har fått en ny sirkel. Ja. Men vi klarte å komme oss nesten ned i et hus. La oss lokke dem hit. Come to me! Ok, Uh.
Nei! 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 Ikke drep meg! Nei, nei. Dette er umulig. Dette er umulig. Jeg klarer ikke dette her. Jeg aner ikke hva vi skal gjøre. Noe må være her. Det er jeg nesten sikker på. Noe er her. Og det er i hvert fall bak denne døren. Jeg er litt til å se hva det er her. Kanskje er det noe oppi her? Nei. Jeg skjønner egentlig ikke dette her. Hvorfor brenner det fortsatt? Jeg har jo ingenting i det. Kan det brenne? Ja. Ok. Nei, kan det ikke? Vi kan brenne boken. Nei. Men vi har arrows. Vi kommer til å dø. Men vi vil dø i forsøket. Så, jeg vet ikke helt hva du skal egentlig bruke en bue til, når det egentlig er veldig. Ja da! Ja, her kommer vi! Da-da-da! Spider-Man! Oi. Da-da-da-da-da-da-da-da-da! Ja da! Spider-Man! Spider-Man! Ok. Jeg suger. Jeg lurer på om dette er egentlig mulig, og at man kunne klare. Jeg er ikke sikker. Det var... Vent litt. Virkelig, jeg så absolutt ikke dette her. Vel? Kanskje jeg er på denne her siden? Ikke si at dette er bare typ... Men da må det være noe her. Aha, kanskje vi, hvis vi ikke kan gå gjennom det, så må vi gå rundt det. Ja, vi, her. Ok, dette går ikke til noe sted. Skal bare ødelegge dette her. Vent. Ok, la oss ødelegge det. Kan jeg ikke? Ja. Jeg kan ikke det. De er alltid slemme mot meg. Hallo, zombie. Jeg er ikke i form til at du kan løpe etter meg og spise hjernen min i dag. Nei, jeg er ikke det. Jeg visste at det var noe bak. Jeg visste det.
Vi kan komme inn. Her kan vi komme inn. Men tenk på det, vi fant Swishness. Er det for å få oss til å flyve tilbake? Nei! Vi er trept! Så vi løp. Hei dere! Kanskje vi kan få tak i noen blokker og begynne å lage huset vårt her, og så kan vi bo. Vi trenger ikke å jakte på Herobrine. Vi kan leve her i sus og dus. Og så gir jeg sånn her, så gir du oss sånn musikk. Nei, vent litt. Swiftness? Vi kan jo bruke et løpe rett gjennom av det. Buddha har en plan. Oh, baby! I'm running like a chick! Like a chick! Nei! Nei! Ja, nå har jeg ingen idé hva vi skal gjøre. Nå er vi bare stakk nå. Vi kan ikke gjøre noe da. Jeg tror rett og slett det var det for denne her episoden. Tusen takk hvis dere likte. Please trykk like og subscribe. Jeg vet dette her var kanskje det aller verste, men vi fant en potion. Så vi vet på en måte kanskje hva vi kan gjøre. Vi er nødt til neste episode, så har jeg kanskje funnet ut en måte om hvordan vi kan hvordan vi skal gjøre dette her ordentlig. Og ja, da ses vi neste episode. Ja, skal vi si det? Ja! Til deg også, mister. Nei, det lukter ikke du. Ja, men for vi kan, ser ut som at vi ikke kan gjøre noe med mindre vi går i Berserk Potion. Vent litt, vi har andre potions her, det glemte jeg. Regeneration Berserk Potion, som jeg har kjøpt nå for andre gang. Virkelig, hva skal man bruke emerald i dette? Jeg har så lyst til å... Jeg har så slå deg! Hva heter du, Phil? Vel, så vi kan ikke gjøre det, men da tror jeg det er det for denne her episoden. Vi sees neste gang. Da må vi klare å få komme gjennom denne her. Fordi jeg tror det eneste måten er game mode. Vi er nødt til å gå i kreativ. Men da sees vi i neste episode da. Ha det sammen. Vi sees neste episode. Vent litt, sorry. Ha det! Jeg kommer i forskjellige knapper. Men det er en ting jeg må si til dere. Ser dere den der sengen der over? Den. Er. Vent litt. Hallo alle sammen. Bli sittende. Vi er tilbake her, men
Nå har jeg funnet ut hva problemet var. Så beklager hvis jeg ikke har lagt merke til dette her. Jeg tror det er sånn at, jeg tror det er veldig mye jeg ikke har lagt merke til i videoene. Men nå har jeg funnet ut det, ok? Ok? Da er vi skuld, ok? Jeg tror det. Jeg fant ut to ting. Og det kan hjelpe oss veldig mye. Jeg tror jeg fant ut hvor den ene... Jaha! I've been expecting you, and I have not with you. Oh, hey! Are you the mage? Well, you don't look tough. Oh, han spawner inn! Nei! Jeg kan se deg, menneske! Men jeg... Ok. Er vi Jimby da? Du spawner inn! Du jukser! Det er juks! Det... Jeg har ikke noen små... Nei. Hæ? Nei, hvor er jeg? Mamma? Hæ? I can't. Lag er ekte! Det, du er en så... Jeg kan ikke se deg! The lag is real! Hide me on the bush! Yeah! That's what I'm talking about, baby! Sato? I just killed you! I killed you, Sato! You can't hurt me! Tugvin? Sorry, dude. I can't. I can't see you now! Nei! Hva dette for noe? Se her! Ok, nå kommer den skumle musken. Sato, du er død! Impossible! Vi fikk to gold ingot. Wee! Yay! Wee! Ja! Så vi skal ikke opp dit, men... Vi skal hit. And then, my very, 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 very. Hallo. Og se, han her er Vikus. Så snilt gjort det deg. Nei. Ok, menneskehode. Ja! Nei. Ok, så har vi funnet... Ok, alle sammen, vi har kommet til The Lair of Shelob. Så, veldig, la oss se på The Quest by Hypixel. Så vi fant ut dette her. Ja, vi gjorde dette her. Og... Er dette The Spider? Ok, Spider.
Eye of the Tiger. Hun burde ikke hete Arith. Hva heter den her da, edderkoppen vi skal møte? Jeg er faktisk litt redd for edderkopper. Okay, you can use your weapon to cut spider. Kan jeg? Hvordan? Okay, press button when you're ready. Boss fight. Shelob! Det er Shelob, ok? Nei, ok. Det der var skummelt. Å, herregud. Nei. Å, Gud, jeg er faktisk redd nå. Hallo? Å, Gud. Jeg kan ikke tjøre. Mamma, redd meg. Musikkplate. Beskytt min kropp. My little friends are coming for you. I am not a human. Det er skummelt. De har øynehålter der. Åh, hvor mange venner har du da, dame? Det er spørsmålet, vet du. You ain't touching my booty. Yeah. That's right, I put my booty in your face. Vet du hva jeg sier til det, edderkopp? I put my booty in your face. My booty in your face. I put my booty in your face. Okay. Knock talk. We have been sent by the mission. Commissioner. Woo! Okay. Hvor kommer de da? Hvor er du egentlig forresten? Få meg ut herfra. Og så er det så dumt da. Vi er jo det er så edderkoppspinn overalt her i verden. Hvor er vi? Er vi i Australia, eller? Jeg vet ikke hva du mener, edderkopp. De gjør ingen klu om vi kan finne dem. Hvor er... Nei. Nei! Vel, tusen takk for at dere ser på denne serien. Vi kan tydeligvis ikke gå noen steder. Dette er historien om meg. Jeg gikk rundt hit i 52 dager til, Minecraft-dager, uten mat og vann, og til slutt, så døde jeg. Kan vi ødelegge webene? Vi får ikke lov til å ødelegge noe. La oss få hacke! Hvor mange ganger... How do you like that?
How did you like that? Hjelp meg ut! Hjelp meg ut! Men hvor er vennene dine da? Vent litt. Skal vi bare øde igjen? Ok. Vel, vi tok en boss. Den andre her ser ut som at vi tok rett på knerten og drepte. Fikk jeg enda musikkdisk? Det er på tide med The Sword of Elendil. Ok, alt knakk. Så vi mistet rustningen vår. Men vi er strøbba. Vent, jeg har alltid lyst til å prøve dette her. Igjen. Det er sånn Legolas klarer det. Det er en Infinity Bow! Oi! Hva var det? Nå blir jeg redd faktisk her. Ser dere også pumpkin? Hvor er edderkoppene? Ja! De... Er hun nedenunder? Hvor er denne dama? Where's this lady? Where's that lady? Vet du hva jeg tror vi må gjøre? Nei! Ok! Jeg har ikke permission til å... Ok. Ja. Når? Hvor? Burde jeg være redd? Bonil! I've got the bone meal! And that was... La oss ta alle de ekle og noe litt grann deilige tingene sammen. Ok, dette går ikke. Men, så vi tok, rett og slett, jeg aner ikke hva som skjedde nå. Kanskje en glitch som skjedde, som sannsynligvis skjedde. Men, neste episode, så skal vi ta denne edderkoppen. Vi skal vise henne at jeg er en totalt pingle, og at this summer da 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 Legolas er kul Orlando Bloom. Ja, da ses vi neste episode. Ha det sammen.